Søder, du var på reise I hele går. Nå du tilbake på brakka. Du har fått på en jakke med Rosenborg-logoen igjen. Du Rosenborg-spiller igjen. Hvordan det? Nei, det helt fantastisk, og jeg gleder meg så sykt å komme I gang, så jeg kjempehappy. Så jeg lettet, og jeg glad for at jeg har fått det I orden. Ja, hvorfor du så lettet? Hvorfor du så glad nå? Nei, det selvfølgelig for å komme tilbake igjen, og jeg vet at jeg kommer til å få det bra både utenfor og på banen, så jeg har hatt det litt vanskelig utenfor, så jeg skal bli godt å ha en god hverdag igjen. Kan du si litt om hvordan de to siste årene har vært? Så det har vært en sinnssyk erfaring. Jeg har fått trent med topp spillere hver eneste uke og spilt store kamper, så gått veldig opp og ned og skulle selvfølgelig ønske at det gikk enda bedre, men sånn det I fotball av det, så funker det ikke. Så nå skal jeg komme hjem og knuse på og virkelig vise at, at jeg vil. Du skårer masse mål å være sist. Hvilke forventninger har du nå? Nei, jeg må jo prøve å gjøre det like bra I alle fall. Så, nei, jeg gleder meg. Jeg ser med en god gruppe og ikke så ekstremt mange igjen fra når jeg var her faktisk, men det gjorde det veldig bra I fjor, så jeg tror det kan hjelpe meg til å gjøre det veldig bra. Noen kjente Edvian, noen har dratt, som du sier, så Pål, han skrev en liksom melding på Instagram, Søderbassen med et hjerte bak, så du har noen gode gamle kjente her ennå. Ja, uten tvil. Jeg gleder meg til å se det igjen neste uke, og har selvfølgelig snakket med noen av guttene, så det flere kompiser igjen, det uten tvil. Hva som skjer nå? Altså, du kom til Trondheim I går med familien, og nå skal du prøve å installere deg på Trondheim, I Trondheim på nytt da. Ja. Nei, vi må jo prøve å finne en leilighet og få alt det praktiske I orden, og så gjelder det egentlig bare å trene knallhardt og bli klar til seriestart. Så jeg, ja, det jo egentlig hovedgreia å få bli klar til seriestart, så det jeg konsentrerer meg mest om. Hvordan formen da? Du kommer jo fra å være midt I sesongen egentlig. Ja, altså jeg jo ikke I toppformen nå, selvfølgelig. Jeg har ikke spilt så sykt mye kamper, så... det godt å få den måneden der, så jeg kan få spilt litt treningskamper og bli skikkelig I kampslag, så det perfekt. Dialekten din blir du neppe kvitt, men du I ferd med å bli trønder nå? Nei, jeg kommer jo, etter jeg har vært her et par år, så det jo den klubben jeg har vært lengst I som A-lagsspiller, så vi får se da hvor lenge det blir etter det I så fall, men det kan godt være. Vi gleder oss å se deg tilbake på banen I Rosenborg-drakt. Jeg gleder meg masse I går.